Velkommen, kjære venner, til tredje episode av Wish og Sing TV. For en høst det har vært. Jeg føler at jeg har vært i operaen i flere uker i strekk. For hver gang du dolkes i ryggen, så fortsetter de å synge i stedet for å dø. Selv har jeg jo alltid foretrukket kvinnelige venner. Fremfor mannlige synes jeg at de er mye mer koselige. Men så har jo ikke mine veninder klør av bronse og slangehår. I dag har vi reist til Munch-museet. Jeg synes det var passende. Munch blir som kjent eller aldri klok på kvinnen i sitt liv. Men som han selv sa, naturen er ikke alene det for øyet synlige. Men det er også sjelens indre bilder. Bilder på øyets bakside. God fornøyelse. Vi bor i den bitte lille gråsona mellom klammene. Suksess defineres ved at rammene blir trangere, slipsknuta strammere, vanskelig å forandre det, marsjerer i takt ifra vugge til gravkammerne. Det brenner inni meg, jeg har ikke kontroll på de flammene. Jeg passer ikke inn i fine selskap med de dannede. En kanne med hvit karosol forandrer planene fra bankran til slagplan om highlights rundt fargene. 1 pluss 1 er 11 om du tror er det sant. Selve livet, selve faen, la meg tjene en slant på de ordene jeg fant. Jeg er en stor elefant. Er jeg stor elefant? Det er ingen store var blant. Ba horet og mamma dalter og en modende stank. Det er gloret og klamt. Fucking klonenes kamp. Jukse kroner om kapp, sås en kron etter kvarnt. Jeg putter dem i søpla og får 200 pant. Alle svar er feil, vi tar og skroter dem kjapt. Jeg tror på det knapt. Se på det rotet vi har skapt. Får lyst til å kvesse knokene, så har satt som mose en pedant. En stor dose bastant, hypnose forsvant. Når jeg var liten trodde jeg liv bestod av spørsmål og svar. Som voksen skjønte jeg hvor langt ut på jordet jeg var. Alle reglene og fasiten er meisla ut i stein. Jeg bruker hele livet på å prøve å tilpasse meg. Hei, velkommen til Ways of Sing TV. Jeg skal snakke litt om mine tanker og meninger om rettssaken på de få dagene jeg har vært her. Det har vært veldig fascinerende. Det er mye tekniske bevis man har gått gjennom og mye nerding. Det virker kanskje ikke så spennende og ikke så salgbart i media, men det er jo super viktig, og man får jo fram hvor mange hull det faktisk er i historien til den tiltalte. Det er selvfølgelig dette her å så høre og se en person som å forsvare seg selv. Selvfølgelig gjør hun det. Hun hevder jo at hun er uskyldig, og det er hun jo frem til det kommer en avgjørelse. Men i dag så ble det vist en video der hun måker snø i 45 minutter. Noe som er mer fascinerende og litt mer skremmende er jo at ingen i media har plukket opp ting som har blitt skrevet i den chatten. For eksempel at Ingvild Smines Tybring-Gjedde skriver direkte til Bertheussen at du er gift med justisministeren, be han kontakte statsadvokaten. Og det er litt sånn der, det er en rolleblanding som er svært, svært uheldig. Og om det hadde vært noen fra venstresiden
som hadde deltatt i en sånn chat og skrevet noe sånt, så tror jeg ikke at det hadde passert ubemerket hen da. En annen ting er hvordan folka bak teateret, skuespillerne, hvor det var en ren heksejakt på dem før det ble tatt ut tiltale på siktet der. Ingen har kommet ut og gått tilbake eller beklaget eller noen ting. Og det kom med fordømmelse fra høyeste hold, og det synes jeg også vitner om noe som veldig, veldig farlig. Jeg heter Ragnhild Frengdale, jeg sosialantropolog og frilansskribent. Og jeg har vært i rettssal 250 nå i et par dager og fulgt rettssaken mot Bartheus. Og synes at det utrolig fascinerende å se på en måte, forskjellen av hvordan det når jeg sitter i rommet og får høre det, sammenlignet med hvordan pressen skriver om det. Det som kom frem i disse chatgruppene og meldingene som jeg skrevet mellom Tybring-Gjedde og Bartheusen og de andre i FAP sin stortingsgruppe og sånt, så er det jo interessant å se hvordan, altså, hadde det vært Arbeiderpartiet for eksempel, så kan det godt hende at det hadde fått et helt annet utspill. Sant? Audun Lysbakken måtte jo gå for en sak som dreide seg om 100 000 til en selvforsvarsgruppe for jenter, og det virker jo som at dette er helt udiskutabelt en mye større og mye mer alvorlig sak, og foreløpig så har det jo ikke fått noen konsekvenser i det hele tatt for noen av de involverte. Og det tenker jeg, det tankekors da for oss alle, uavhengig av politisk ståsted, om du på høyre side eller venstre side eller i sentrum av politikken, så er det, altså det handler jo om tilliten til de som styrer landet vårt. Og det håper jeg jo at får et større etterspill, fordi at det er viktig for demokratiet vårt at vi har representanter som vi kan stole på at ikke misbruker makten sin, og ikke snakker om muligheten for å misbruke makten sin heller, uansett hvilken type offentlighet de tror at de er i eller ikke når de gjør det, så er det på en måte noe med at de skal være etterrettelige da, for oss som er borgere i landet. Søster og bror vi ser på bildet. Året må være 1968. Året før jeg blir født. I det revolusjonære året 1968 åpner Henny Onsdagssenteret på Høvikodden bare noen kilometer unna rekkehuset mine eldre søsken befinner seg i. Senteret skaper protester langt inn i kunstnerrekkene, og både de unge og eldre kunstnerne vil si sitt mot at filmstjernen, isdanseren og kunstsamleren Sonja Henny og hennes mann, skipsreder Nils Onstad, skaper sitt eget senter for sin samling. Min direktør Ole Henrik Mo skulle snart finne dem over med sin kunnskap og kjærlighet til kunsten og sin vilje til å gjøre senteret om til et inkluderende og vitalt sted der kunst kunne oppleves av alle. Selv kan jeg bare huske fra min barndom at vi dro for å se Sonja Hennys medaljer og pokaler som også befinner seg der. Hennes 3 olympiske gullmedaljer og 10 på rappen gullmedaljer i verdensmesterskapet svarte mer til vinnermentaliteten man ble fostret opp på i Bærum, og ble betegnet som en viktigere inspirasjon enn kunst for unge sin. Ikke det at vi ikke så på kunst. Som bildet viser hang det reproduksjoner av Rembrandt på veggen i stua. Jeg tror det var vanlig i noen typer hjem på den tiden.
Oppe hang John Russells Piken med kirsebærene, og når jeg lå i sengen om natten, kunne jeg skimte Van Goghs nattkafé gjennom døren som sto på klem. Men det som virkelig skapte en interesse for kunst, var min mors forferdede ansikt da hun fortalte meg om bildet Skumring, malt av Odd Nærdrum i 1981. Det viser en dame som sitter og gjør fra seg i skogen, sa mamma. Jeg vil tro at dette bildet, som kunstneren Joseph Beuys kalte det mest radikale han noen gang hadde sett, kombinert med min mors avsky, vekket noe i meg og ble min bane inn i kunsten. Det politiske skulle la vente på seg. Hensikten var å gjøre opprør mot min mor. Hi, and welcome to a new episode of Talking Art by Passersby. Today we're going to talk about this piece, Arcticos Dolores by Jesse Clement. We're going to ask someone in the street to see if they can recognize if it's art or not. So let's see who we have here. Do you have 5 minutes? Yeah, I just have one very simple question. Do you think this is art? Yeah, absolutely. That's Jesse Clement. She's an Greenlandic artist. And this is one of her performances. It's at the Greenlandic Ice Sheet. And this is a piece that she did in June last year. You can see it as a piece dealing with climate grief. She's dressed in black, like she's in grief. And this fabric is nylon. So of course it's made of oil. And she has put some light bulbs on it, like there's a plastic sheet here. So she has brought all these modern props into her performance. And in a way, I think that when these props are in the ice, they kind of lose their meaning. It's like, and they take on another meaning that is more poetic. And this black sheet that she's holding could represent grief and darkness and death, and also, of course, oil and pollution. But she herself also says that for her it represents also a connection to the spirits, the ancestral spirits, and also spirits from other places. I think this is absolutely a work of art. Thank you very much. Have a good day. Ledelsen på Deichman har fattet en udiskutabel beslutning om at det er diskutabelt at muslimer befinner seg i Norge. Det satt ingen muslimer rundt bordet da beslutningen ble fattet. Det satt ingen ikke-hvite rundt bordet da beslutningen ble fattet. Det satt ingen representanter for de ansatte rundt bordet da beslutningen ble fattet. Alle vet at Sians anti-islamisme er en eufemisme for hvit overlegenhet. Alle vet at hvit overlegenhet er en eufemisme for rovdyrkapitalistisk utbytting av andre mennesker. Det var et ukjent antall andre mennesker i Deichmans lokaler da beslutningen ble fattet. Det satt et ukjent antall andre mennesker i overfylte gummibåter på vei over Middelhavet da beslutningen ble fattet. Det satt et lite antall mennesker fra hvit øvrig middelklasse rundt bordet der beslutningen ble fattet. De skal drukne. Og dere som stenger grensene i solidaritet med de som enda ikke har druknet, skal drukne. Og dere som sier man må skrive prikkfritt norsk for å få en kronikk om strukturell rasisme på trykk i Aftenposten, skal drukne. Og dere som trykker like når noen bruker ordet pigmentvenstre, skal drukne. Og dere med et mer nyansert syn på historiske monumenter enn slavenes etterkommere, skal drukne.
og dere som bruker ordet solidaritet i kapitalens og rasismens tjeneste, skal drukne. Og dere som solidariserer dere med den som bruker ordet solidaritet i kapitalens og rasismens tjeneste, skal drukne. Og dere som synes jeg er smålig nå, skal drukne. Sammen med den som slår antirasister i hardkorn med rasister og klarer å si, hold dere fast. I denne stormen, som var et møte som skulle vært på Majorstuen 5. mars, så ble jeg nedringt i cirka en uke sid fra ytterste høyresiden i Norge. Altså fra SIAN og andre ytterliggående organisasjoner på høyresiden. Jeg ble nedringt fra andre ytterliggående organisasjoner på venstresiden. Og jeg har sittet timesvis i telefonen med folk fra begge sider, disse menneskene, med å få de inn i rommet, og på en eller annen måte få til samtaler, og der kan vi bli mye. Mye bedre, for en ting er at ulike mennesker som mener ting som vi kanskje ikke liker, låner et rom. Men det er for så vidt ikke så interessant, synes jeg. Det er viktig. Det viktige er å få de inn i denne salen her og få i gang samtaler. Få til å oppleve at de faktisk er en del av en samtale. Og der har vi et stort ansvar som redaktører. Ytringsfrihetssolidaritet med SIAN skal drukne. Koronasolidariteten med kapitalen skal drukne. Rettskrivingssolidariteten med norsk skal drukne. Og dere som ser havet sige og ber folk sitte stille i båtene fordi de er avhengig av olja, skal drukne. Og finanskapitalen som ruver bak lukkede dører langs den gamle kaja som snart flommer over, skal drukne. Og dere som hilser rasistene inn på biblioteket som troner foran vannspeilet, som snart står under vann, skal drukne. For vi skal stå utenfor der dere bor og gråte. Dag og natt skal vi stå utenfor der dere bor og gråte. Og våre tårer skal fylle vannspeilet til det renner over. Og våre tårer skal fylle vika til kaikanten ikke lenger kan skilles fra havet. Og en stormflo skal reise seg og skylle vekk grunnen under føttene på dere. Og ingen gummibåt eller beslutningsmakt skal holde dere flytende. Og dere skal drukne i våre tårer. Tide å fjerne Churchill-statuen fra Solli plass og plassere den i et museum. Og grunnen til at jeg sier det er fordi historien er en konstruksjon, og vi må kunne se på hvem som har skrevet historien i dag. Den er stort sett skrevet av hvite menn i vinnerposisjoner, og som har ingen interesse av å fremme de alternative historiene som finnes. Vi har kommet til en tid i historien nå hvor vi må kunne diskutere hvilke perspektiver er det som løftes fram. Churchill, ja, han hjalp oss under 2. verdenskrig, men han var uten tvil en rasist. Han var også en som var en fanebærer av den britiske imperialismen, som må definitivt kunne sies å være basert på rasisme. Britene dro ikke ut i verden for å hjelpe folk. De gjorde det av egen interesse, for å tjene penger, og fordi de trodde at de var en rase som sto over de andre rasene i verden. Churchill forvaltet en imperialistisk kultur som handlet om å tråkke på mennesker. For meg er dette også veldig personlig, fordi Churchill rett og slett regjerte under en tid hvor mine foreldre ble født i Kenya, hvor jeg ble født i Kenya, og hvor han slo hardt ned på Mau-Mau-geriljaen. Det fantes konsentrasjonsleirer i Kenya da min far jobbet som lege. Selv måtte han stå og se på engelske offiserer, piske kenyanske opprørere, og han måtte gjøre alt han kunne for å unngå at de skulle bli drept. Så dette handler om min familie på veldig mange måter. Familien vår kommer opprinnelig fra Afghanistan. Churchill hatet afghanere, han hatet indere. Han lot folk dø av hungersnød. Han hadde en dyp forakt for mennesker som ikke var hvite og britiske. Å løfte ham fram på denne sokkelen her, på den måten som gjøres, er over. Så vi må være åpne for den diskusjonen, og konklusjonen må bli på museum.
Det skulle ikke lenges males interiører, folk som sitter og leser og kvinner som strikker. Det skulle være levende mennesker som puster og føler, lider og elsker. Kjære venner, når går vi inn i den siste uken med vitner før trådene samles og dommen skal falle? Det er til å miste pusten av. Jeg sier som Sex Pistols. Now is the time to realize. To have real eyes. I got you in a camera and I got you in my camera. A second of your life, ruined for life. You wanna ruin me in your magazine.